tale om heimsleg. Snø og granskog er heimsleg. Fra første stund er det vårt. Før noen har fortalt det, at det er snø og granskog, har det plass i oss. Og siden er det der hele, hele tida. Meter djup fond kring mørket tre. Det er for oss, himlene i vår egen ande, hele, hele tida. Om ingen ser det, har vi snø og granskog med. Ja, lia med snøen, og tre ved tre. Så langt ein ser, kvar vi er, vender vi borte. Og har i oss en lovnad om å koma heim. Koma heim. Gå borti der, bøye greiner og kjenne så det fær igjen hva det er å være der en høyrer. Hele, hele tida, til det er sløkt. Våre innlandshjerte.